Hei alle sammen! I dag skal vi spille Roblox. I Roblox skal vi spille Zombie Attack. I dag spilte jeg med Ryan B og Ari Zombie Attack. Det er som du har pistoler, og du skal skyte på zombier. Du har sånn vins og sånn. Det lever. Jeg var nybegynner. Jeg spilte i dag. Ja, du vet, jeg Zombie Attack. Attack. Dette er så gøy spill. Være zombie da. Da skjedde en mistake. Forstår du? Da skjedde en mistake. Face to eight. Ok, jeg var vildt. Thank you.
Nei, da har jeg funnet på det. Det er død. Hvertfall han der. Zombies, fucking zombies. Zombies, you can never take me. Zombies, you can never take me. Zombies, you can never take me. I'm coming to you, you have to see. Oh, Luli. Du må hvile! Nei! Nei! Å nei! Jeg er død! Yes! Så mange mot meg! Det er ikke lov! Det er hacking! Det er hacking! Jeg skal bevise alle kvinner at jeg er den beste spilleren. Jeg må kille deg, barn! Se, jeg dreper han! Etterpå, ingen av de kan se. Fordi jeg er den beste. Så da, jeg er egentlig en utenfor. Du! Level up! Nå er jeg på level 16. I'm a king! I'm a king! I'm killing you! I'm killing you! I'm killing all my shit! I'm killing you! Oh, stink bomb! Jeg kommer å